når dere kom og skulle filme, vet du, da fikk jeg beskjed om å gå og hente den reneste kjeladressen på hele plattformen. Å, nye hjelm! Ikke skrapa, det er nesten litt pinligt. Men det kommer vel. Jeg heter Ove, jeg er 49. Jeg har jobbet offshore siden midten av 80-tallet. Når du har vært en plass så lenge som jeg har, så kjenner du jo anlegget ganske godt etter hvert, altså. Det sitter jo i fingrene, kan du si. Det må vi få i gang igjen. Jeg er jo en av de som har vært her lengst. Jeg er jo det. Tavler, er det deg? Det der? Ja, det er fader meg snart 30 år siden. Det var en kjekke tid, må si det. Det var mye galskap, altså. Men fikk ting gjort, da. Oi, se her. Forstørrer jeg? Neida, kom inn. Hva går jeg? Det var den isoleringen på 4C. Kan du verifisere den? Du mener jeg skal gå god for deg? Du som alltid gjør feil? Det tøffer seg litt fra kamera her nå. Hæ? Nye filmstjerner. Det er noe HMS, tror jeg, ikke det? Jo. Ja, da er jo du rett og mann. Kom deg ut. Snakkes. Jeg har det. Jeg heter Anita, jeg er 21 år. Jeg har akkurat blitt ferdig med fagprøve, og i dag er første dagen min på jobb. Vi får se hvordan det går. Var det fin? Ja. Yes. Ja, men... Hallo? Hei, du. Hei. Ove. Velkommen til oss. Takk. Svein. Anita. Velkommen. Du er i trygge hender. Ove kjenner denne plattformen like godt, så jeg kjenner bukselommene mine. De kjenner han jævla godt. Det blir spennende å se hvordan det er her, da. Ja da, det skal nok gå bra, så da. Vi hjelper hverandre her ute, vet du. Skal jeg vise deg litt rundt? Ja. Kom igjen. Anita, hun virker veldig grei, egentlig. Det synes jeg. Så... De kommer rett ut av skolen, så er de litt sånn opphengt i regelverk, og det skal liksom følges til punkt og prikke, men... Hvis du kan jobben, ikke sant? Hvis du vet hva du skal gjøre, så... Ja, da blir det sånn som det skal være. Ja, nå har Anita vært her ute sammen med oss en stund. Hva er det andre turen? Tredje. Det er det, ja. Så se her skal de teste en PSV, som vi skal bare isolere. Ja. Det er ikke stor jobb. Lager du isoleringsplan? Ja. Ok. Så her. Skriver du under? Ja. Det er den tegningen. Ja, trenger du den? Ja, skal jeg ikke gå gjennom den? Det er ikke noe i vei med den. Nei, nei. Bare få isolert den PSV-en. En liten dråpe først. Du føler liksom at du har fått lært om det du kunne nå. Gikk fort, det. Må du passe deg så du ikke råtner på hodet bort i krogen der, du. Kommer du? Ja.
Hva sa du? Nei, jeg bare ler av Svein. Vi tar med en klipp av salt. Ja, jeg skjønner det. Du skal se her. Den er det vi skal ha. Så da er det vel bare å sette i gang. Har du lista? Nei, jeg trodde du hadde den. Den ligger på kjøkkenbenken. Da gjør vi det bare sånn at jeg isolerer, og så signerer du når vi kommer tilbake til kontoret. Det kan jeg ikke gjøre. Dette her er verdens enkleste jobb, Anita. Det er helt meningsløst å gå tilbake og hente Listo bare for å stenge den ventilen der. Og så er det de to små der. Jeg kan gjøre dette her i blinde. Jeg henter Lista. Lykke til. Noen som har dratt ned rullegardinen. Hun er jenta min, prøver å fage meg og fortelle meg hvordan jeg skal gjøre jobben. Selveste frøken Petimeter. Har du funnet klærne feil siden sist? Nei, det var fint. Det var ikke så jævla mye å finne feil på heller. Omtrent like vanskelig å lage kaffe i det der. Glimrende. Da tar du deg av det også, da, mens du er i gang. Ja, noen må visst gjøre det. Du har det jo så travelt. Yes, det er over min kompetanse. Du, Anita. Det er veldig bra med regler og prosedyrer og sånn, men det må jo gå en grense en plass, sant? Ellers så får vi jo faen ikke gjort en drit der ute. Nei. Det funker ikke sånn i virkeligheten. Har du aldri gjort feil? Her ute, nei. Fyller du opp hos meg når du har ferdig å vaske gulvet? Jeg har fått tenkt litt på det som skjedde i går. Må ha litt humor, vet du. Se der, ja. Er du klar til å jobbe? Ok, dette her har en litt spesiell jobb i dag. Det er viktig at vi gjør det helt nøyaktig. Leser du? Ok. Steg 1. Fyll på ønsket mengde vann i trakteren. 2. Sett i kaffefilter. 3. Ha egnet mengde kaffe i kaffefilter. Kaffe. 4. Sett kolben i riktig posisjon, slik at kaffen renner ned i kolben. Det er viktig. Kanskje du dobbeltsjekker? Det er bra. Det er bra. Det er bra. Det er bra. 5. Skru på varmeelementet i trakteren. Den der skal ikke røres nå før. Ok. Alt er direkt. Det er et punkt til. Sted nytt kaffe med en kollega. Det hører med deg, vet du. Grei kaffe i dag. Veldig god kaffe. Ok.
Her er prinsippene som vi skal jobbe etter. Planlegging, isolering, arbeid som mekanikerne gjør, tilbakestilling. I alle ledd her, så sjekker vi hverandre. Alle? Alle. Si at det skal byttes en ventil. Da utarbeider du, Svein, en isoleringsplan. Anita, du går grunndekt gjennom å verifisere. Så får dere en godkjent videre oppover i systemet. Så går du ut og isolerer, Svein. Anita, du sjekker slik at vi er sikre på at alt står i rett posisjon. Og ventil- og blindingslister. Vi tar dem med ut. Det er helt riktig. Når det er gjort, så må dere få isolering og godkjent. Og så, Svein, lett opp røya, bli med mekanikerne ut og vise dem at alt er på stell, sant? Jeg har ikke en pause her, jeg. Ok, så kan de begynne å jobbe. Så kan du gå og ta deg en velfortjent kopp kaffe, ok? Ok, så skal vi stille tilbake igjen. Da er det samme grundigheten med verifisering og godkjenning. Og her er det viktig at vi tar med de som har gjort jobben, slik at vi ikke stiller tilbake noe som bare er halvferdig, sant? Og hvorfor er dette viktig? Det er fordi at en feil kan koste menneskeliv. Dette her har ikke noe med hvor god du er i jobben, eller hvor erfaren du er, eller noe sånt. Altså, før eller senere så gjør alle feil. Ikke hvis du er skikkelig god. Da gjør du ikke feil, det er jo det som er å være god på en måte. Altså, hør Svein. Poenget er at hvis vi sjekker hverandre, så må vi jo gjøre feil begge to samtidig for at noe skal gå galt. Dette her klarer du. Jeg er helt sikker på at du klarer det. Hvis jeg klarer det, så klarer du det. Ok? Ser det bra ut, Anita? Det ser bra ut. Noen som trenger mer kaffe?